Ståle Utslagsnes. Yes, velkommen til Utslags UTS julegavetipsen. Ja, hva skal du vise oss i dag? Lillebror liker Star Wars. Ja. Ikke sant? Det gjør. Og han har kanskje allerede noe sånt som det her. Det her er jo en laser... Lasersverd? Ja. Så det er ganske artig. Ja. Men det er jo ikke ordentlig. Det skjer jo ingenting. Den teknologien finnes jo ikke enda. Ser du det? Ja, det vet jeg. Ja. Altså, jeg kjenner en kar. Han er Sergei, vet du, fra Murmansk. Ja. Han har jo jobbet på sånn med atom... Altså det der cola... Har du det, ja? Ja. Så han har skaffet de her. Det er sånn mini-reaksjons... Jeg vet ikke helt hva, men... Det er slags et kraftfelt. Du kan kappe trær med den. Hæ? Ja. Men du har ikke klart... Han har ikke... Sier du nå at Sergei har klart å logge det lasersverdet som alle hadde jo strevet å logge i alle de år? Han sier jeg har laget det her laserstrålet. Det her tror jeg ikke på. Ja, det er ingen som har klart å logge en sterk laserstråle som stopper. Ja, den stopper... Der, ute på der. Ja, nei... Der går ikke an. Nei, det går ikke an. Den vil jo bare fortsette og fortsette og fortsette. Den går jo tom for strøm. Ja, men... Som jeg sier ganske fort. Men hvordan... Trykk da! Vis meg da! Ja, det er jo... Ja. Jeg vet ikke om du skal gjøre det ut... Nei, ja, men hvis du den stopper, hvis den stopper som du sier den der, så kan vi gjøre det her. Jeg har ikke prøvd den... Ja. Ok. Ja. Stopp! Hell! Jeg tror du skal ha den ute på...